President, spørsmålet slik. Landbrukets utredningskontor har lagt frem en rapport som viser at kornproduksjonen de siste 10 år falt med i snitt 1% i året. I den nylige vedtatte landbruksmeldingen det fastsatt et mål om å øke produksjonen med 1% årlig. Utviklingen av målene går i hver sin retning. Målene fremtrer som urealistiske i møte med virkeligheten, en virkelighet som statsråden bør ha kjent til. Hvilke virkemidler tenker statsråden å bruke for å øke kornproduksjonen med 1% i stedet for reduksjonen med 1% årlig? Statsråd Lars Peder Brekk. Representanten Flåtten viser til en rapport som lagt frem av Landbrukets utredningskontor, og som da viser som sagt at kornproduksjonen de siste årene falt med i snitt 1% i året. Flåtten kobler dette sammen med produksjonsmålsettinger i den nylig vedtatte landbruks- og matmeldingen, og hevder at utviklingen og målene går i hver sin retning. Regjeringens landbruks- og matmelding, som nylig vedtatt av Stortinget, har en ambisiøs produksjonsmålsetting. Det skal legges til rette for at den landbaserte matproduksjonen kan øke i takt med etterspørselen til en økende befolkning i Norge. Det innebærer også at kornproduksjonen i Norge må økes fremover. Økt produksjon kan skje både ved å øke kornarealet og gjennom høyere arealproduktivitet, det vil si høyere avling på eksisterende areal. Arealene kan økes gjennom nydyrking og eller omlegging av areal fra annen produksjon til korn. Det vil være lettest å oppnå økt kornproduksjon gjennom økt produktivitet på eksisterende arealer. Utredninger utført av Bioforsk tyder på at sortsfremgangen de siste årene ikke realisert i faktisk oppnådde avlinger. Det er derfor viktig at ny kunnskap om gjødsling og dyrkingsteknikker tas i bruk for å oppnå høyere avlinger, men det er også viktig at sortsutviklingen fortsetter. Det må investeres i jorda i form av grøfting, kalking og nødvendig vekstskifte for å bedre jordkvaliteten. Klimaendringene de siste årene med mye nedbør i løpet av vekstsesongen har gitt nye utfordringer. Dette viser også at det er nødvendig å sette inn tiltak for å bedre jordkvaliteten. En må også få til et agronomiløft som bidrar til å få enda mer kompetente og dyktige produsenter. Mye av de mest produktive kornarealene ligger i de sentrale strøk der utbyggingspresset er stort. Et sterkt jordvern er derfor også en forutsetning for å kunne øke matproduksjonen basert på norske ressurser. Regjeringen vil ta i bruk virkemidlene i plan- og bygningsloven for å sikre dyrket mark for framtidige generasjoner. Det er mulig å øke kornproduksjonen gjennom nydyrking, men det er lite arealer i reserve som er godt egnet til å produsere matkorn. For å få økt kornproduksjon er det derfor spesielt viktig å ta godt vare på de arealene som er best egnet til matkornproduksjon. Så gjennom å øke arealene til kornproduksjon, øke produktivitet på eksisterende arealer, utvikling av kompetanse om agronomi og jordkultur, fortsatt satsing på forskning og utvikling, fortsatt satsing på sortsutvikling, samt bevaring av de mest produktive arealene med et sterkt jordvern, så skal vi nå landbruks- og matmeldingens ambisjoner om økt norsk kornproduksjon over tid. Svein Flåtten, vær så god. President, jeg takker for svaret, som da består av en rekke gode tiltak og ambisjoner, som jeg for så vidt ikke uenig i. Det som alvorlig, at denne nedgangen på 1% i året de siste 10 årene har akselerert de siste årene. Og jeg går ut fra at det må bety at landbruksministeren har kjent til utviklingen da han skrev landbruksmeldingen. Og det er min oppfatning, president, at det ikke spesifikke tiltak i landbruksmeldingen som annerledes enn de vi har hatt over lang tid. Altså dette å ha en bedre agronomi, dette å ta vare på jorden. Nå for øvrig arealet, hvis ikke jeg husker feil, omtrent det samme som det har vært tidligere, sånn at dette går vel stort sett da på agronomi. Og jeg synes også, president, at det søkt av landbruksministeren å skylde på været. Men først og fremst, hva har han visst om dette når han skrev meldingen? Lars Peder Brekk, vær så god. Ja, det klart at vi har sett utviklingen over tid. Vi har sett utviklingen i den perioden vi har skrevet meldingen. Vi har sett det har skjedd en utvikling i forkant av at vi skrev meldingen. Så denne utviklingen har vært kjent hele tiden. Så det slik at landbruks- og matmelding dreier opp målsettingene for utviklingen videre. Det da ikke et konkret budsjett eller en jordbruksavtale som i større grad legger
premissene for de konkrete tiltakene. Men la meg nå understreke at vi bruker betydelige midler på forskning og utvikling i regi av Landbruks- og matdepartementet. Landbruks- og matdepartementet er et av de større forsknings- og utviklingsdepartementene. Og det er klart at vi nå videre vil bruke forsknings- og utviklingsmidler på de tiltak som skal bedre produksjonen av korn. I tillegg så har vi jo økonomiske virkemidler som da skal diskuteres i forbindelse med jordbruksavtaler og budsjetter. Svein Flåtten, vær så god. Landbruksministerens svar viser at de ambisjonene som er lagt om produksjonsmålene, er svært høye og vanskelig å oppnå. Jeg har lyst til å spørre landbruksministeren om en av elementene i dette, nemlig den sterke satsingen på økologisk produksjon, som også ligger i landbruksmeldingen. Vi vet at økologisk produksjon forbruker mer areal. De lærde strides noe, men ingen tvil om at det forbruker mer areal for å få ut det samme. I tillegg så er omlegging noe som også trykker ikke produktivitet, men altså utbytte av dyrkingen betydelig ned ved at det da legges brakk i en periode. Hvor mye mener landbruksministeren at økologisk dyrking svekker utbyttet av det totale kornproduksjonen? Peder Brekk, vær så god. Ja, for det første så er jeg helt enig i det beskrivelsen representanten Flåtten gir av at det er svært høye ambisjoner og ambisiøse mål som ligger i landbruks- og matmeldingen. Det er jo bevisst gjort slik også for at vi skal ha noe å strekke oss etter. Jeg mener det er riktig politisk at vi skal ha ambisjon om å øke norsk produksjon av korn og andre produkter, slik at vi opprettholder selvforsyningsgraden om lag på samme nivå som vi har i dag. Så til spørsmålet om økologisk produksjon. Det er en ambisjon, og en ambisiøs ambisjon, for å bruke det begrepet, i meldingen om økologisk produksjon. Vi har diskutert det i denne salen tidligere. Jeg mener, og jeg tror, at det går an å målene om økologisk produksjon på sikt. Jeg tror det er vanskelig å nå innen 2020, som jeg har også sagt i denne salen tidligere. Når det gjelder påvirkning av økologisk produksjon har for muligheten til å nå andre mål i norsk landbruk, så mener jeg at vi har mulighet innenfor de rammer vi har til å nå de begge målene over tid.